Mendelare. Endeliye, Mengda. Mengdelære er den matematiske teorien om mengder som representerer samlinga av abstrakte objekter. La oss definere endelig mengde. En endelig mengde M er en samling av forskjellige elementer A1, A2 opp til A-nils, omringet av klammeparentes. Altså mengden M er lik klammeparentes A1, A2 opp til A-nils, hvor nils er antall elementer i mengden. Eksempel på endelige mengder. 3, 6, 7, 9 er en endelig mengde, og legg merke til klammeparentesene foran og bak. A, B, C og D er også en endelig mengde. Rød, grønn, gul, blå er også en endelig mengde. Pi, 5,32423, bil, x i andre, er også en endelig mengde. Kommentarer angående endelige mengder. Legg merke til at elementet ikke kan forekomme to ganger i mengden. For eksempel har vi hatt 3, 6, 7, 9, 9. Det er lik 3, 6, 7, 9. Rekkefølgen til elementene spiller heller ingen rolle. For eksempel, vi har at 7, 9, 3, 6 er lik 3, 6, 7, 9. Rekkefølgen spiller ingen rolle. Visualisering av endelige mengder. En mengde kan visualiseres som en sky med elementer. Og her har vi fem element totalt. Og dette er en visualisering av en mengde med totalt fem element. Tomme mengde. Definisjon. Den tomme mengde Ø er mengden med ingen elementer. Vi skriver Ø er lik klammeparentes start, klammeparentes slutt. Kommentar. Den tomme mengden Ø er en svært viktig mengde, spesielt når vi ser på operasjoner mellom mengder, som for eksempel snitt og union, og det kommer vi til senere. Rekkefølge. Rekkefølgen av elementene i en endelig mengde er ofte svært viktig. Legg merke til at vi snakker om her en endelig mengde. Da er rekkefølgen viktig. Eksempel rekkefølge. Vi må skille mellom koordinater i et kart, hvor første element tilsvarer lengdegraden, og andre koordinat er breddegraden. Det kan være noe sånt, der dette er lengdegraden, og dette er breddegraden.
Anta at vi oppgir posisjonen vår som to tall i en vanlig mengde. Vi har altså klammeparentes foran og klammeparentes bak. Og mellom så har vi tall nummer 1 og tall nummer 2. Siden rekkefølgen ikke har noe å si i en mengde, så er det umulig for oss å vite hvilket tall som er hvilken koordinat. Så hvilken av denne og denne er lengdekoordinaten, og hvilken er breddekoordinaten? Det er for oss umulig å si. Så hvordan vet vi hvilket tall som er lengdegraden, og hvilket som er breddegraden? La oss se på løsninga. Løsninga er at vi bytter ut klammeparentesene med vanlige parenteser. Altså, posisjon er vanlige parenteser foran og vanlige parentes bak. Tallene er de samme. Så lar vi første koordinat stå for lengdegraden, og andre koordinat stå for breddegraden. Parentesene kalles en totuppel og er en endelig mengde hvor rekkefølgen faktisk spiller inn. Definisjon n-tuppel. En n-tuppel er en mengde t av Nils antall elementer a1, a2 opp til a-Nils, hvor hvert element ak kommer før elementet ak pluss 1, for alle k fra 1 og opp til Nils minus 1. En n-tuppel t skrives da t er lik vanlig parentes a1, a2 opp til a-Nils, vanlig parentes slutt. Det vil si klammeparentesene er bytta ut med vanlige parenteser. Kommentarer. N-tuppel. Vi sier ofte bare tuppel dersom n er underforstått fra sammenhengen, konteksten, eller at det ikke er viktig for konteksten. Rekkefølgen til elementene i en tuppel spiller nå en viktig rolle. Det betyr at 7, 9, 3, 6 er ikke lik 3, 6, 7, 9, fordi det er forskjellig rekkefølge. Element AK på plass nummer K er en tuppel og kalles koordinaten på plass nummer K. AN, AK, prikk, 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 opp til A-Nils, da dette her er koordinat AK. Endelig kardinalitet. Definisjon. Endelig kardinalitet, antall elementer i en mengde. La mengden M være M er lik klammeparentes A1, A2, prikk, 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 opp til A-Nils, klammeparentes slutt, hvor Nils er antall elementer i mengden. Antall elementer Nils i mengden M kalles kardinalitet til mengden M. Vi skriver strek M strek er lik N. Det vil si kardinaliteten til M
Nils. Eksempel, endelig kardinalitet til mengder. Kardinaliteten til 3, 6, 7, 9 4, for det 4 elementer her. A, B, C, D, E. Den mengden sin kardinalitet 5, for det 5 elementer. Denne mengden her har 11 elementer, så kardinaliteten til mengden der 11. Og dette tretuplet her har 3 elementer, og har da kardinalitet 3. Element av. For å si om et element A i en mengde M eller ikke, bruker vi symbolet det her, som uttales element av. Definisjon. Element av. Som har dette symbolet. La M være en vilkårlig mengde. Dersom A et element i mengden M, så skriver vi A element av M. Element av. Dersom et element A ikke i mengden M, så skriver vi A element av med et strek over M. Vi bruker ofte dette symbolet dersom vi skal referere til et vilkårlig element i en mengde. Vi sier ofte, la A element av M være et vilkårlig element i mengden M. Eksempel element av. 3 element av mengden 3, 6, 7, 9. 1 ikke element av mengden 3, 6, 7, 9. Delmengder. Delmengder av mengder en svært viktig måte å konstruere nye mengder på, ved hjelp av eksisterende mengder. Definisjon delmengde, som har dette symbolet. La M være en vilkårlig mengde. En mengde Nils en delmengde av M, dersom et hvert element Nils også et element av M. Vi skriver N med dette symbolet M. Det betyr at N en delmengde av M. Eksempel delmengde. 3 og 6 en delmengde av mengden 3, 6, 7, 9. Mengden x en delmengde av mengden x, y og z. Den tomme mengde en delmengde av mengden m for alle mengder m. Mengden m en delmengde av M, også for alle mengder M.
Kommentar, delmengde. Legg merke til at den tomme mengden Ø alltid er en delmengde av enhver mengde. Altså, Ø er en delmengde av M. Og at en mengde alltid er en delmengde av seg selv. Altså, M er en delmengde av M. Konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. La oss se på mengden M gitt ved, klammeparentes, 3, 6, 7, 9, klammeparentes slutt. Vi ønsker å lage delmengden Nils, hvor Nils er mengden av et hvert element x som element av m, slik at x er mindre enn 5. Vi innfører følgende notasjon, at n er lik, klammeparentes, x element av m, gitt at en strek x er mindre enn 5. Vi leser dette uttrykket som n er lik alle elementer x fra m. Det skriver vi på den måten. Den streken her bruker vi å si slik at. Og så til høyre her så har vi da et logisk utsagn om x er oppfylt. Konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. Definisjon. La M være en vilkårlig mengde. La X være et element i M. Være et vilkårlig element i M. La P av X være et logisk utsagn om elementet x. Da er Nils lik, klammeparentes, x element i m, slik at p av x, klammeparentes, slutt. Da er n delmengden av m, som består av alle x i m, som utgjør utsagnet som gjør at utsagnet P av X er sant. Eksempel på konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. La M være mengden 3, 6, 7, 9. N1 lik mengden x element i m, slik at x er lik 3 eller x lik 6. Det er lik mengden 3 og 6. N1 altså en delmengde av m. N2 er lik mengden x element i m, slik at x er mindre enn eller lik 5, og det er lik mengden 3. Altså, Nils 2 er også en delmengde av m. N3 er lik x element i m, slik at x i andre er større enn eller lik 8. Det er lik mengden m. Og Nils 3, som er lik m, er en delmengde av seg selv. N4
er lik mengden av alle x i m, slik at x er mindre enn eller lik 0, eller x er større enn eller lik 10. Det er lik den tomme mengde. Og den tomme mengde er også en delmengde av mengden m. Kommentar: konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. Vi tenker gjerne på utsagnet p av x som en restriksjon på elementet m. Altså, det som står her, p av x, er en restriksjon.